Plutselig går døren opp, og Muse står I rommet. Det fikk pulsen til å stige noen hakk for Sarpsborg-jentene. Wow. She's the one who won. But... I'm crossing my fingers today. What about the double, you guys? Kampen I gang, og Team Muse, anført av Matthew Bellamy og bassist Christopher Wolsenholm, kommer best I gang. Men det tar ikke lang tid før Sarpsborg-jentene viser hvem som sjefen på bordtennisrommet. Matthew Bellamy smiler heldigvis når siste ballen går ut, og seieren til de norske jentene et faktum. Det ganske sykt. Innsatsen var på topp den. Nivået var ikke helt på topp, men det gjorde seg med at det var ganske bra, altså. Bellamy imponert over jentene. I mean, they totally smashed us. I mean, I thought I was like okay at ping pong, but I'm actually terrible. Let's really put everything into perspective. Try first. Yeah. Vi har grusa music på tennis.